Kåre Magnus Berg, du virker jo superengasjert i alt du gjør, ikke sant? Så bare lurer jeg på som programleder, hvor mye av det som er ekte engasjement, og hvor mye det som man skruer på fordi at nå har du nå fått denne jobben? Jeg en sånn... jeg en fyr som ikke nødvendigvis kanskje går og sånn... og gleder meg, og gleder meg, og gleder meg, og blir, veldig engasjert I forkant, men når jeg først står I det, så blir jeg på ekte veldig, veldig engasjert. Og det også tilfelle med MGP. Jeg synes det veldig gøy, og jeg synes den der, egentlig litt uansett hva jeg driver med TV, så den der at man på en måte, det et sånt lag som skal lage best mulig innhold, og sånn det med MGP også. At det en stor redaksjon som skal prøve å lage det vi mener best. Og I år så har vi jo med en ny MGP-general som får jo, kan jo selge gråstein liksom. Så det jo umulig å ikke bli smittet av det humøret den energien der. Så igjen så det kjempegøy å gjøre MGP altså. I fjor så var det, da så jeg virkelig glansen I øyeblikket ditt når du fikk lov til å innannonsere kringkastingsorkestret. Ja, herregud. Og det det jeg husker fra MGP som barn. Jeg husker kanskje ikke så mange enkeltartister, men jeg husker veldig, veldig godt... og da særlig gjennom 80-tallet eller litt den der koloritten som var litt sånn der mintblått gikk I rosa, mye hvite dresser og den hånda som var sånn under ledelse av og så var, var det alltid Rolf Løvland så den der, hele den der og litt stolte greiene der det og det var en ny godt. Dirigent at ikke ny var dirigent, ja, det husker man også som mannen til Wenche Myhre men det var veldig sånn Nei, så, men vet du nå I år hva du gleder deg til liksom, å gjøre I år som ikke har blitt gjort før I Melodi Grand Prix? Vi jo, det ikke så veldig lenge til, men nå vet jeg at det flere ideer oppe I forhold til hva man skal åpne med. Vi vil jo gjerne ha litt overraskelser og sånn, så det ikke så mye jeg kan røpe, men vi vil jo prøve hvert år å I hvert fall overraske litt, men samtidig beholde kjernen I konseptet. Du jo blanding av prest og konferansier. Ja, det jo det. Man skal ikke kødde for mye med det her, for da blir folk forbanna, og det jo litt sånn, det litt sånn som kvelden for kvelden egentlig. Det folk forventer en viss rytmeinnhold, men samtidig så tror jeg I hvert fall MGP et sånt sted hvor man også kan bringe inn litt humor, som kanskje gjør at det skiller seg litt fra andre musikkonkurranser da. At det den galskapen som man har rom for I MGP da, alt fra kostymer til låt, men samtidig som at det en god låt I bunn da. Så litt galskap må det vel bli da. Da gleder vi oss til det. Takk, jeg også.